Disse kvinnene gull verdt for Haugesunds ordfører. I 2006 tok han initiativ til prosjektet Omsorgssatsningen, et tiltak som skulle dekke behovet for arbeidskraft i helsesektoren og god integrering av innvandrere. Tiltaket jo rettet inn mot innvandrerkvinner som vi ønsker å rekruttere inn til utdannelse og arbeid innenfor omsorgsyrken. Voksenopplæringen har en egen klasse knyttet til prosjektet. Her lærer kvinnene språk som relevant for den arbeidspraksisen de skal ut i. En skal på en måte skreddersy et undervisningsopplegg og praksisopplegg for å gi folk kompetanse. Og så viser det seg jo faktisk også at deltakerne på prosjektet allerede er blitt attraktive i arbeidslivet. Sasita har gjennomført programmet og snart klar til å gå ut i yrkeslivet som helsearbeider. Det er kjempeflott for utlandsfolk, fordi vi vet hva skal vi gjøre i den livet, og vi får trygghet og skal finne jobb og finne fremtid. Jeg er ikke redd for mitt fremtid her i Norge, fordi jeg vet hva skal jeg gjøre. Jeg tror det handler om å gi folk stolthet i forhold til å bidra i arbeidslivet. Jeg tror det bidrar til å forhindre isolasjon. Jeg tror det bidrar til å gi samfunnet vårt sårt tiltrengt arbeidskraft, og så tror jeg også det med på å forebygge og motvirke rasisme. Omsorgssatsningen et av flere ulike tiltak som knyttet opp til introduksjonsprogrammet. Alt fra systue til opppussing av leiligheter skal føre til økt sysselsetting og aktivitet for deltakerne. Og trenger man en avveksling fra kursvirksomheten, kan et møte med norsk natur gi god trim og kjennskap til stedet man har kommet for å leve. Det ikke bare deltakerne på prosjektet som lærer av oss, men jeg får jo tilbakemeldinger at en lærer også veldig masse av disse flotte kvinnene som med på dette.